Dette er utstyr du vil trenge. Åpne menyen. Gå så inn på Settings, så Wrap Gases. Sjekk at kalibreringskassen i oppsettet stemmer overens med gassene du skal benytte. Hver gass har minimum to punkter som kan settes. Nullpunkt og kalibreringspunkt. Passord. 10 millioner. Passordet finner du også skrevet på et lite klistermerke, festet på høyre side av Deox. Passordet er det samme på alle menyene. Når du har sjekket og eventuelt justert Ref Gases, kan du gå tilbake til hovedmenyen for å starte kalibrering. I dette tilfellet begynner vi med å justere nullpunktet på O2-sensoren. Vanlig luft inneholder 20,9% O2, så her tilfører vi 500 ppm CO2-gass, da denne er balansert i ren nitrogen som vil fortrenge alt av O2. Vent til signalet fra sensoren har stabilisert seg, før du trykker på Calibrate. Da sensoren sitter inne i en manifold med begrenset luftgjennomstrømning, må vi tilføre syntetisk luft for å få justert den korrekt til 20,9%. Vanlig luft inneholder ca. 400 ppm CO2, men vi tilfører allerede syntetisk luft, så da kan vi umiddelbart verifisere eller kalibrere nullpunktet på CO2-sensoren. Bytt til 500 ppm CO2 og vent til signalet fra sensoren blir stabilt før kalibrering. Fortsett med samme prosedyre på øvrige sensorer ved behov.